Romjulen tiden for å slappe av og reflektere litt over året som har gått. Personlig så har jeg brukt den tiden her på å reflektere litt over fordelene med Facebook-annonsering. Det fem punkter det viktig å øremerke seg. Målretting, samtidsdata, det prisgunstig, du treffer kunden i kjøpsavgjørende situasjoner, og det lett å gjøre analyser. Målretting. Du kan treffe hvem du vil, hvor du vil, når du vil, i hele verden. Samtidsdata. Det enkelt å følge med på hvordan annonsen gjør det fortløpende, og skulle du trenge å gjøre noen endringer, så det bare å gjøre det. Det kan være alt fra budsjett til metadata, eventuelt innholdet, hvis det det du skulle stå på. Det prisgunstig. Du slipper å betale en fastpris og betale kun for de som interessert i annonsen dine. Så Ola på 45 som hater å gå på byen og elsker å gå tur i fjellet, slipper dermed å se annonser for nyåpnet lokale nattklubber. Kjøpsavgjørende situasjoner. Hvis du har en kunde som vurderer å kjøpe noe fra en konkurrent, så kan du enkelt dukke opp i feeden til denne kunden når du måtte ønske det, og snatche dem fra konkurrenten. Sist men ikke minst, analyser. Det lett å se hva du fikk igjen for annonsekronene, og hva du eventuelt kan forbedre til neste gang.